Han våkner, for hun ringer. Rommet er rolig og fullt med grått lys utenfra. Nok en dag med nynorsk øving. Så mange språk, så mange muligheter. Hvorfor, hvorfor må det være så vanskelig? Han går ut og ser kontorbygg, betong, reklameskilt, MSI-stasjon. Det moderne samfunnets muligheter, filtrert med det gamle. Hvorfor må det være så vanskelig? Da han har gått rundt en kilometer, det slutt på fortauet. Landskapet blir flatt og øde. Mulighetene blir stadig flere. Men hvem han selv, når samfunnet lar han være hvem enn han vil? Når samfunnet lar han være wild, wild, wild and free, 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 free. Det virker helt håpløst. Mulighetene, bokmål, nynorsk. Ja, selv hans egen identitet. Men plutselig opplevde han noe som kom til å forandre han for all tid. Plutselig gikk det opp for han at kvantiteten av muligheter, distraksjonene det ga, måtte bort. For at han skulle finne seg selv, sitt språk, nynorsk. Kraftig sidevinder og en kommende hangelstorm gjør at de dessverre ikke klarer å lande i New York i kveld. Vi må rett og slett bare dra tilbake til Pittsburgh, Pennsylvania.